Og nå har vi hørt for hvordan forfattere i dag bruker Brecht, og en teaterregissør i dag bruker Brecht, og nå skal vi helt til slutt i kveld høre hvordan en sanger bruker Brecht. Tora Augestad utdannet ved Norges Musikkhøgskole i Oslo og Kungliga Musikkhøgskolen i Stockholm. Hun flyttet til Berlin våren 2007 og bor der 300 meter faktisk fra Brecht sitt hjem og kirkegården der han gravlagt. Hun arbeider for tiden med noen av Europas fremste ensembler for moderne musikk og har siden 2009 jobbet med regissør Christoph Marthaler. Sunget i hans produksjoner ved operan i Basel. Og så det litt sånn at hvis man elsker Brecht og Weils musikk, så elsker man også Tora Augestad, fordi hun faktisk den fremste fortolkeren av Brecht og Weil i dag. Velkommen, Tora Augestad. Tusen takk for veldig hyggelig ord, Lena. No pressure, no pressure. Jeg har med meg den eminente komponisten og pianisten og teatermusikeren og teaterkomponisten Andreas Utnem. I dette fortryllende konsertlokalet skal vi starte med det siste samarbeidet Brecht hadde med den tyske jødiske komponisten Kurt Weill. De møttes på ordentlig i 1928. Weill, han ble invitert til å komme på en audition på Teater am Schiffbau Damm i Berlin, fordi Brecht skulle lage et teaterstykke, musikkteaterstykke basert på John Gays tiggeropera fra 1700-tallet. Og Weill var en av flere komponister som ble invitert på audition. Han hadde laget noen skisser, og det dette utvalget som skulle bedømme dette her, der var det flere som mente at dette her var noen skranglete greier. Fordi at besetningen i Tolvskillingsoperaen er veldig spesiell, fordi at disse musikerne de hadde for hånd, de spilte litt ulike instrumenter, derfor ble det et veldig pussig instrumentarium på mange vis. Banjo, klarinett, cello, trøorgel og så videre. Men noe må ha fanget Brecht, for Weill, som til da egentlig ble sett på som en talentfull komponist, han hadde fått noen bestillingsverk, men han komponerte stort sett i en ganske klassisk, tradisjonell stil enn så lenge. Noe må ha truffet Brecht. Han fikk oppdraget, og i løpet av 3 måneder på Brecht sitt landsted utenfor Berlin, skrev de Tolvskillingsoperaen. Siden skiltes deres veier, Tore var inne på det, Brecht var opptatt av teateret som et politisk middel. Weill var opptatt av musikkens egne vidunderlige kraft til å bevege mennesker. Så de hadde to ulike prosjekter, og på et tidspunkt flyktet Weill til USA, der han fikk en ny karriere på den amerikanske musikkteaterscenen. Han arbeidet da aldri siden mer med Brecht. Deres siste offisielle samarbeid var i 36 med De syv dødssynder i Paris. Men litt senere, 2 år senere, tonesetter likevel Weill dette diktet som dere skal få høre nå, som også finnes i en versjon av Hans Eisler. Og mange vil si at Hans Eislers versjon er mye nærere original, for den høres mye råere ut. Den kan dere gå med og høre på Spotify i kveld. Men dere skal få Weills versjon. Lotte Lenja, som var gift med Weill, hun har sagt at dette er hennes favorittsang av sin komponist-ekte mann. Og det er litt romantisk, fordi Weill skrev denne til Lotte Lenja da de giftet seg for andre gang. Det sies at Weill var en kvinnebedårer, men det sies også at Lotte Lenja var helt drøy. En av de største Weill-ekspertene nålevende er Nali Gruber, Haka Gruber fra Østerrike. Jeg har fått gleden av å jobbe med han et par ganger, blant annet i Bamberg, som du refererte til i sted. Og han møtte Lotte Lenja
Och han sa, för hon var ju inte så egentligen, hvis du ser bilder av Lenny, hon är inte sån att du tänker wow för en dame liksom. Men han sa att hon bara var helt drøyt attraktiv och att han skönte otroligt gott att hon hade haft draget. Och hon fortalte Nali många ting, bland annat det att då hon och man Weil flyktade till USA så bestämde de sig för aldrig mer att snacka tysk med varandra. De skulle snacka engelsk. För de ville inte snacka detta hatets språk. And when you hear the dialect of Kurt Weill, it's quite too weird that he was speaking English. Men anyway, likevel som morgengave til sin kone Lotte Lenjas tonesetter Weill denne sangen her, og kanskje det er ironisk, jeg vet ikke, sangen handler om en hore som forteller om sitt liv på kjærlighetsmarkedet. Og Brecht ble jo mange sett på som en stor tyv. Det sies jo at hans elskerinne, det er sikkert derom strides de lærde, at hun var en av de som skrev mye av tolvskillingsoperaen, i hvert fall sangtekstene. Her stjeler Brecht et dikt fra middelalderpoeten François Villon. Han bare tar et nydelig, noen nydelige linjer fra et fransk dikt, og så oversetter han det til tysk, og så sier han, her er mitt refreng. Og refrenget går sånn, Gott sei Dank geht alles schnell vorüber. Takk Gud for at alt går fort over. Auch die Liebe und der Kummer sogar, både kjærligheten og til og med sorgen. Og her kommer det mest poetiske, hvor man tenker, å Gud, har Brecht blitt sentimental? Wo sind die Tränen von gestern Abend? Hvor er tårene fra forleden, fra i går kveld? Wo ist die, der Schnee von vergangenem Jahr? Hvor er snøen fra i fjor? Her kommer Nanna sin sang. Meine Herr, mit 17 Jahren kam ich auf den Liebesmarkt und ich habe viel erfahren. Böses gab es viel, doch das war das Spiel. Aber manches habe ich doch verargt. Schließlich bin ich ja auch ein Gott sei Dank geht alles schnell vorüber, auch die Liebe und der Kummer sogar. Wo sind die Tränen von gestern Abend? Wo ist der Schnee vom vergangenen Jahr? Wo sind die Tränen von gestern Abend? Wo ist der Schnee? Von vergangenem Jahr.
Nå skal dere få høre to sanger. Den ene henholdsvis skrevet av Brecht i eksil, og den andre av Weil i eksil. Jeg har lest en historie som fascinerende. Den handler om Weil. Dette var i 1933. Han fant ut at han måtte oppleve denne Hitler på egen hånd. Han hadde hørt så masse, og man hadde sett ham, men det var sånn at man kunne ikke tro at det var så ille. Så han drar på et møte i Berlin. Et kveldsmøte, kommer dit, det er stappfullt lokale. Hitler står på scenen, og Weil står der med en lue på hodet, og Hitler sier, vi skal kvitte oss med dem alle sammen. Denne Bertolt Brecht, denne Kurt Weil, de skal bort. Og Weil står og hører dette og tror at han kommer til å bli arrestert i det øyeblikket. Men han klarer å liste seg ut av lokalet og ta kontakt med noen venner som frakter ham til den franske grensen morgen etterpå. Og den samme morgen han ankommer i Frankrike står politiet på døren hans i Berlin. Weil kommer til Paris hvor han jobber med flere ting, blant annet i sin dødssynder. Han lar seg inspirere den franske kabaret-scenen. Og den sangen dere skal få høre, skrev han der. Den handler om å drømme seg bort til et land der alt er vidunderlig. Alt er fantastisk. Kanskje slik mange flyktninger drømmer om Norge i dag. Og den gang så var dette landet USA. Tenk på det. Det var der alle de europeiske, jødiske kunstnerne drømte om å komme. Og denne sangen handler om det, dette jokali, hvor alt er vidunderlig og fantastisk, og alle er snille med hverandre. Det kommer en fe, og ikke Sylvie Listhaug, men det kommer en fe og ønsker deg velkommen. Og alt er fantastisk, men dette må jo være en drøm, det må være en illusjon, for det finnes det vel ikke noe sånt jokali. Men før vi gjør den, så skal vi gjøre en sang Brecht skrev da han var på flukt i Skandinavia. Og det er med musikk av Hans Eisler. Og det handler om en flyktning som kun har en eiendel, og det er en liten radio. Og denne radioen er det kjæreste han eier, og den bringer stemmer fra fienden. Men selv om den bringer stemmer fra fienden, så ber han, så trygler han radioen om å ikke gå i stykker. Siegen und von meiner Mühe.
gamle. Thank you.
dagen som jeg aldri har lest før. Takket være Frank Havre som sitter her. Fordi at han har tonesatt det, og det diktet har jeg faktisk aldri lest. Og det går sånn som dette her. Ich will mit dem gehen, den ich liebe. Ich will nicht denken, ob es gut ist. Ich will nicht ausrechnen, was es kostet. Ich will nicht wissen, ob er mich liebt. Ich will mit ihm gehen, den ich liebe. Und noe av det jeg synes er kult med Brecht, at han alltid kommer med poenget sånn mot slutten. Det vel dette gestiske som Johan snakket om. Det synes jeg er veldig påfallet i denne siste sangen som dere skal få høre her. Det var veldig kjekt å bli invitert på dette flotte arrangementet i et sånt celebert selskap. Vi skal tilbake til starten for Brecht og Weill. Weill fikk jobben med å skrive Tolvskillingsoperaen, og det sies at prøveperioden var veldig vanskelig, fordi at det var veldig mange av skuespillerne som laget opprør. Blant annet så trakk Mrs. Peachum seg et par dager før premieren, for hun syntes tekstene var så drøye. Hun skulle synge denne her balladen om den seksuelle avhengighet. Det orket hun ikke. Og Polly ble syk, så de måtte få inn en annen, og det er jo en av de kvinnelige hovedrollene. Det var masse drama. Og et par dager før premieren så kom han som skulle spille Mackie Messer, så kom han til Brecht og Weill, så sa han: jeg syns jeg får synge for lite i denne forestillingen. Jeg vil ha en sang til. Og da satte de seg ned, og som veldig ofte, det er jo veldig mye, vi skal ikke, Brecht var et geni, Weill, men det er innimellom mye resirkulering, eller mye inspirasjoner fra andre ting. Og det sies at det var Brecht som nynnet denne Mackie Messer på arbeidsrommet, men Weill skal ha masse kredit for å ha satt noen utrolig gode akkorder til. Brecht skrev mange, mange vers om denne grusomme forbryteren, og da ble jo han her, Mackie Messer, ganske glad, for han fikk en sånn lang, lang sang, og så dagen før premieren så ga de han til en annen. Så det er ikke Mackie Messer som egentlig synger den i begynnelsen. Så det er veldig vittig. Og det sies at på premieren i august 1928 på Teater am Schiffbauerdamm, som senere da ble Berliner Ensemble, hvor både Brecht ble sjef og senere også Helene Weigel, der sies det at spenningen i salen var ganske sånn laber i begynnelsen, selv om Mackie Messer kommer helt i begynnelsen av stykket, og det er jo noen fantastiske låter i begynnelsen. Men det var først ved Kanonen Song. Etter den, da tok det av, og derfra og ut så applauderte folk og hoiet, og det var helt vanvittig, og alle skjønte da den premieren var over at dette var en suksess. Og jeg har lest et sted at det ble solgt 1 million kopier av Mackie Messer, Mack the Knife, i løpet av et par måneder i Europa. På den tiden når man ikke kunne ha internett, da gikk man og kjøpte noter i butikken og sånn. Tenk på de komponistene den gang da, de tjente penger. Og Weill ble virkelig superrik over natten. Kun et par måneder før så hadde han tryglet sin forlegger om å få et forskudd, for han hadde veldig lite penger. Det hadde jo vært mye inflasjon i Tyskland, så det var en sånn der man betalte for komposisjonstimene med en pakke smør og sånn. Men uansett, de ble store stjerner, og ja, det er noe annet som er viktig å si. Her er det litt tysk, og så er det litt norsk i Jens Bjørnebo sin oversettelse. Og mot slutten av sangen så vil vi at dere skal synge med. Men jeg gir dere et tegn. Ja. Bleibt verschwunden und so.
Syng din Brecht.